I en regngrå søndag blaffer det plutselig opp et strålende hvitt opptog i Oslos gater. Det er årets Lucia som kommer med sine terner for å være med på den store Lucia-festen i Auland. I en regngrå søndag blaffer det plutselig opp et strålende hvitt opptog i Oslos gater. Det er årets Lucia som kommer med sine terner for å være med på den store Lucia-festen i Auland. Lucia-tilstillingene har etter hvert fått tradisjon også her hjemme, og langs togruten var det denne gang samlet omkring 50 000 mennesker. Lucia selv, Reidun Landell fra Dal, ble hyllet fra alle de tusener som den lysbærer og smilets representant hun skal være i mørketiden. I opptoget var det også nissevogner og mange andre følgebiler. Det var fullsatt i Auland da Lucia-festen tok til, og til tonene fra en julesang skred prinsessen med sine terner fremover. Under tilstillingen i Auland talte Morgenposten sjefredaktør Asbjørn Engen, og så gikk ternene og Lucia frem. Ideen med denne Lucia-tilstillingen er jo å bringe lys til andre, vekke givergleden og trangen til å hjelpe dem som trenger det. Fjorårets Lucia, Gyrid Madsen, overrakte deretter Lucia-smykket til sin etterfølger. Ternene fikk Lucia-merket. Og med Lucia var det første virkelige tegnet på julens komme gitt.